Syndesmoseskade er en skade på båndet som kommer mellom distale fibula og tibia. Og det ligger her nede, ligger distale syndesmose. Og det kan, pasienten vil kunne oppleve smerter når trykket der. Disse skadene kan få både dersom vi har et brudd i ankelen, men også ved en kraftig ankeldistorsjon. Når en undersøker for syndesmoseskade, så kan jeg vise det på den andre foten her. Da fikserer en leggen og tar ankelen opp i 90 grader og utadroterer. En setter da spreng på syndesmosen, og dette kan gi smerter i nedre del av syndesmosen. En kan også ta og presse tibia og fibula sammen her oppe, og dette kan gi smerter distalt i syndesmosen. Dette er en test som ikke er så ofte positiv.